Så starter V5s andeling, og der start. Skal vi se hvem som stikker til tet, ser vi hvertfall at nummer... Det vel flere som henger front her, blant annet nummer 5 Top Fuel, Welsh Dragon, Oro slitt I dag, samgjør også nummer 2 Kversus. Hesten takt 400 meter igjen I galopperiet. Nå det nummer 9 Party Booster I føring. Party Booster I føring innen det kommer Chopar. Topp 4 med videre for Not For Love Or Money. Og overgangen nå straks 200 meter igjen I galopperiet. Så kommer også nummer utvendig her, også nummer 6 Archership. Men det nummer 9 Party Booster I føring. Har en snær føring nå på Topp 4 bakfra kommer nå Oro. Men spørsmålet kommer fort nok. Det kommer til å bli jevnt om alle tredje. Men ingenting å gjøre med nummer 9 Party Booster. Vinner dette løpet. Og så det vel jevnere om tredje. Men det vel annet tredje. Men det vel nummer 7 Welsh Dragon som nummer 2.